tror jeg ble skutt fra Øst. Den store... Vent, hysj, hysj. Jeg tror det er noen den retningen. Jeg downa med kassen. Vi kimper den. Hvis noen kan... Jeg får ikke løpt den, men den blir skutt på den andre gutta på toppen. Den som er nærmest, den har drept alle. Det er en til, tror jeg. Ja, men det er an... Det an